Hei, mitt navn er Selma Lønning-Åre. Jeg har skrevet en bok som heter «Jeg kommer snart». Her møter vi Julie, som aldri har hatt orgasme. Hun er gift og har tre barn, og hele livet så har hun feiket og egentlig vært ganske fornøyd med det. Nå vil hun imidlertid ta tak i saken. Hun låser seg inn på soverommet sammen med en vibrator med orgasmegaranti fra kondomeriet, og setter i gang. Utenfor står mann og tre barn og lurer på hva hun driver med, og spør «Mamma, kommer du snart?» Og Julie svarer «Ja, jeg kommer snart». Hvordan det går, eller om det i det hele tatt går, da skal ikke jeg røpe noe. Men Julie tar i hvert fall oppgaven hun har gitt seg selv ganske alvorlig. Mens hun ligger i senga, så tenker hun over alle sine tidligere seksuelle relasjoner, hva slags forhold hun har hatt til foreldre, mann, og ikke minst til den nyansatte au-pæren som har fortrengt henne litt fra hjemmebanen, og som ser ut til å fungere utmerket seksuelt. Jeg fikk ideen til denne boka da jeg så på en kvinnelig stand-up-komiker som sa noe sånn som at i sitt neste liv så ville hun være kåt. For 100 år siden var det strengt forbudt for kvinner å ha lyst. Og jeg har vært litt interessert i denne forskyvingen av lystbegrepet. Jeg tenker at vi har vært så opptatt med å frigjøre den kvinnelige seksualiteten, at vi har glemt litt at denne enorme friheten også kan bli et slags fengsel. Jeg håper at boken min er morsom, men jeg håper også at det er en bok til ettertanke. God lesning!